Nå er vi i kjøkkenet, og her er minst like mye kaos som jeg har i drivhuset og i hagen. Ja, jeg har kanskje litt for mange prosjekter, litt for dårlig struktur på meg selv. Men jeg holder jo på her. Alle de grønne, det er ikke alle som har tenkt om det, men det begynner å gjøre seg, ser dere? Nå holder jeg på med tomatene mine, og jeg har plukket ut frø av de, valgte ut de tomatene jeg skulle plukke frø av. Og så det her er jo de 2 delicious tomatene som var helt grønne. Nå har de ligget inne i et par uker, så begynner de å bli fine. Hvis vi ser i forhold til de her som har kommet litt etterpå, eller de her som så vidt har begynt å få farge. Så like med her, tar halve, de tar halve kjøkkenbordet mitt. Det er disse jeg har tenkt å ta frø av. Og jeg har jo, det slo meg bare at det er kanskje ikke alle som vet hvordan man tar frø. Ja, og jo, tomatfrø tror jeg de fleste har fått med seg. For de kan jo egentlig bare åpne og skrape ut og legge i jorda. Eller du kan tørke de og legge de i jorda til neste år. Men den beste måten er å fermentere de. Vi ser her, disse er ferdig fermentert. De har lagt seg et kvitt lag på toppen. Jeg er ikke sikker på om man klarer å se det. Så det er helt grumsete inni. Og når jeg skjøller de, så får jeg bort alle de som flyter opp. De er nemlig ikke ferdig, litt moden. Og de som ligger igjen på bunnen da, når du har skjølt et par ganger, jeg bruker sil da. Det er de som er fullstendig klar. Så dette er Black Vernissage. De som, den jeg viste dere som skulle få lov å modne på plass. De som har litt sånn her strippe. Og det er ingen røde. Skal vi se her. Der kanskje. Ja, det var en liten en. Det er en sånn, ut av de store da. Det er den jeg har tatt frø av. Og nå er de ferdige, så de skal egentlig bare tørkes. Men så skal jeg ta frø av de her Deliciousen, som endelig er moden. Og Black Seaman. Jeg har ikke helt bestemt meg om det blir... har dere sett en sånn nydelig tomat? Jeg tror jeg bare glemmer. Ser dere de er mørke opp på skuldrene? De er litt mer rosa røde enn disse. Jeg vet ikke om det kommer frem her. Men det er de. Der er den lille San Marzanoen som var begynt å modnes. Verdens minste San Marzano. Jeg har den, slutt å lete. Nei, nå ser jeg faktisk at de har begynt å... Vi fikk jo plutselig noen dager med varme. Det vi ikke fikk i sommer på. Så da har jeg latt de henge igjen på planten, og de har begynt å få størrelse. De vokser litt til, så da skal de få henge der. Så da tar jeg ikke frø av den. Her er forresten en Black Vernissage. Det er jo utrolig artig. Det er ikke som sagt, det er ikke det beste å spise. Jeg er usikker på om lyset det blir rett her. Men, nå kom det. Når jeg nå skal ta de her frøene, resten av det her, det som har begynt å modne, skal jeg lage en tomatsaus av. Uansett. Men nå kommer jeg til å tenke på at jeg tar jo frø av veldig mye forskjellig, og det snakker jeg så vidt om. Nei, du skulle jo ikke dele den veien. Ja, nå har jeg gjort det. Nå ser den ut. Skraper ut litt frø. Tar ikke alt. Ikke bruk for alt. De her har frø bare ytterst, ser ut som frøkammer. Litt her kan jeg. Ja, så lager jeg da en tomatsaus med resten. I år ble det jo ingenting som kunne brukes direkte fra planten. Da har jeg skrevet på allerede her, Delicious står det. Nå ser den sånn ut. Om et par dager så er den helt grumsete. Og så blir det så litt lag oppå. Så får den fermentert seg ferdig. Black Seaman, vet du hva det jeg ville ha? For noen.
tror det nei. Jeg tror det den skal jeg ta ut. Jeg prøver å skjære rett vei denne gangen. Stilig. Jeg synes i hvert fall at de stilig. Og jeg husker jo at jeg synes den var så god. Men det var kanskje det var 2018 at jeg fikk den moden. Da hadde vi faktisk ordentlig sommer. Litt mer enn sommer også. Nei, og da slo det meg at kanskje vi skal vise dere litt om de andre frøene jeg tar. Fordi da jeg startet å dyrke dem, sånn, ser dere at det er forskjell på fargen i glassene. Ikke sikkert det kommer fram. Da jeg har holdt på noen år med stueplanter, så begynte jeg å interessere meg for hageplanter. Så smått. Da jeg kom hit, så ble jeg veldig interessert, men jeg torde ikke å gjøre noe, for jeg ante ikke hva som var her. Det her er en gammel hage. Derfor epletrærne er så stor. Og så blant annet brukte jeg å kjøpe mye kosmos på gartneriene, fordi at jeg synes det var en så vakker plante. Jeg har aldri sett den før, eller aldri lagt merke til den før. Men jeg kjøpte hvert år. Jeg torde ikke å ta frø, for jeg ante ikke hvordan det skulle gå til. Uansett, så har jeg jo nå avansert til at jeg går helt amok når det gjelder blomster, sommerblomster som jeg så selv, i tillegg til grønnsaken. Men så er det denne tiden på året da, når alt skjer. Og enda har jeg ikke tatt opp poteten og gulrøtter, de får stå litt til, og sellerirota. Resten er stort sett kommet. Men for å begynne med det enkle, tenkte jeg skulle vise. Dere har jo sett bondebønnene mine, og det her er, det blir ordentlig seig. Her er da den som jeg trodde var rød, som ikke er det. Så jeg gikk gjennom de gamle frøposene. Jeg tar vare på de gamle frøposene, for jeg synes det er greit. Der står det jo hvordan man skal både så og hvordan. Det er altså den som heter Threefold White. Heter du det? Threefold White, ja. Det er store, utrolig store frø. Utrolig godt. Men det er ikke noe du finner i butikk her. Du må dyrke selv. Så de er jo veldig enkle å kjenne igjen. Jeg tørker de med sånne her poser oppi gammen, så at det ikke smuger. Nå er det jo sånn at de her var litt mindre. Ja, de tror jeg var til. Nå er det jo sånn at til neste år har jeg bestemt meg for å ha en hel åker med bondebønner. For jeg har jo funnet bruksområder, blant annet å lage falafel med dem. Det skal i hovedsak være kikerter. Men kikerter vokser elendig her. Bondebønner vokser vilje. Ja. Så setter jeg de oppi med de andre frøene. Unnskyld, nå klør det. Så, de er enkle. En annen ting som er enkel er jo erter. Jeg har erteskjold ut av tåken, nå når jeg rydder oppi her. De er jo bare forskjellige erter. Her er både den ene og den andre sorten. En annen enkel ting er jo ringblomst. Ringblomsten er jo kjent. Den finnes i gult og i oransje og i forskjellig. Men så etter hvert så etter hvert blir de sånn. Her ser du den begynte med brun til slutt. Så blir de
helt brun. Ja, jeg er klar for å se det. Da er de veldig lett å plukke av. Jeg husker første gangen jeg så ringblomster, da synes jeg de så litt, jeg vet ikke, jeg vekker litt farlig ut. For jeg synes det så ut som små larver. De er lett å kjenne igjen. Det er lett å se når de er ferdige. Den skal må tørke ferdig da. En annen ting som er lett er jo blomkarse. De har faktisk fått en ny renessanse med disse siste dagene. De er jo lett å kjenne igjen. Men de har jeg jo her. De har ikke tørket helt enda. Og noen har jo blitt enorm. De er lett å kjenne igjen, lett å plukke. Og de smaker godt. Jeg synes de er litt for sterke. Det er jo en karse. Så i år så prøver jeg meg på noe nytt, nemlig å fermentere. Nei da, jeg fermenterer ikke. Jeg lager sånn fattigmennskaper ut av det. Det var blomkarse. I dag har jeg vært oppe i drivhuset en liten tur til. Og da fant jeg jo faktisk noen Yellow Submarine som har begynt å bli gul. Men jeg tar ikke frø av de enda. Sånn der. En annen ting som er enkel, det er jo de reddikene jeg viste dere. Så dere ser her, har en hel pølse med reddik. Det er litt knotet da, så det er sånt jeg gjør gjerne utover vinteren. Det blir jo aldri gyldig i dette huset. Du må liksom åpne hver og en av de her. Jeg viser dere. Der er kamera. Sånn ser det ut. Og jeg tenkte jo det når jeg lot alt gå til frø i år, at jeg skulle være flink å spire dem utover vinteren også. Hvor er posen til? Det skjedde ikke. Der. Ja, det er viktig å holde orden i sysakene. Så får vi se om det funker. Nå er det blomster igjen da. Blomkarsen har vi sett på. Tagetes. Eller fløyelsblomst, som vi sier i Norge. Jeg har nå funnet frem noen her. Vi er jo på hell. Her er 3 ganske vanlige små, som jeg nå har sådd. For det andre eller tredje året egenfra. Nei, andre året egenfra. Så har jeg prøvd en ny sort, som heter Alaska. Den blir mye større. Den er litt lysgul for min smak. Men jeg skal nå ta frø av den for det. Så får vi se. Og de er jo også veldig enkle å plukke frø, fordi de tørker helt inn sånn her. Jeg skal komme bort og vise dere en gang til. Jeg tror du trenger egentlig bare en sånn av hver. Det er litt frøen. Det er ganske mange inni her. Disse ser ferdig ut. Så kan jeg jo ta de resterende også. Så vet jeg at jeg har tatt alle av den sorten. Jeg ikke har støvsuget, for nå er det valmuefrø. Absolutt. All over the place. Jo, så det er malva. Malva er også en av mine store favoritter. Den apotekerkattosten, har jeg bilder av den? Nei, den har jeg ikke. Den har bilder av Sebrina, som er en annen sort jeg har. Den apotekerkattosten er helt mørk. Mørkudil. Og så har jeg den lille her som jeg fikk tilsendt frø av.
bytte frø med noen. De er også veldig enkle å se. De lager seg sånne små kapsler, sånne her. Så skal jeg vise. Her er for eksempel sånn som den lille lavebær. Det ligger de her. Søte små svarte frø. Mens den apotekerkattosten, han får en sånn en, som starter sånn her grønn, blir brun. Så er det sånn, jeg bruker gjerne være 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja, 10 stykker inni en. Det kalles for ostehjul. Det skal vel ligne litt på ost. Malva er jeg veldig glad i. Og de er jo veldig lett å få til. Og de gjør seg mye, for de kommer med sånne stokkroser med blomster opp på toppen. Ja, nei, den her står jeg. Så alt det her skjedde jo nå på grunn av at jeg egentlig skulle ta 2 tomater og ta frø av. Så skal jeg lage, og så skulle jeg lage tomatsaus. Og i tomatsausen bruker man opp squash, blant annet. Og hvitløk. Og det er jo også en ting som vi ikke tenker på. Vi kaller kanskje ikke det for å samle frø, men det er jo egentlig det vi har. For det her er jo en plante. Jeg skal ikke dele den her opp enda. Det her er den jeg tar vare på til å sette hvitløk, så den er litt rusk. Når jeg skal sette de om en måneds tid, tenker jeg. Eller i løpet av oktober. Blir det veldig mildt, så venter jeg til november. Før det blir frost. I hvert fall før det blir ordentlig frost. Så setter jeg de ned. Og da deler jeg de bare opp. Så setter jeg ett og ett pedd. Men det er bare forsiktig så man ikke ødelegger under. Jeg skal sikkert vise det når jeg ikke får det. Og så har vi den her artikeren. Solsikka. Den kjennes ikke helt tørr ut. Jeg skal røyke den her en gang til. Der. Den ser fin ut. Jeg tror det blir bra. Ja. Jeg har litt å gjøre. Så nå skal jeg faktisk ta og gjøre klart tomatene. Så kan jeg lage sausen. Hiv den i ovnen. Jeg trenger langpanna til det, den ligger der. Jeg må bare ta bort at jeg har mye frø først. Det var det jeg tenkte vi skulle snakke om i dag. Så nå sier jeg vel at vi er ferdige. Kan hende jeg hiver en liten hale på denne videoen, men foreløpig. Ha det.